Vår jakt på undervurderte selskaper bringer oss over hele verden, og vekstmarkedene er usedvanlig spennende jaktmarkeder for upopulære og oversette selskaper. Tilbake i 2002 var Skagen Contiki et av de første nordiske fondene som så de enorme investeringsmulighetene i vekstmarkedene. Og selv om reisen hittil ikke har vært en rett linje, har vår investeringsfilosofi og strategi vært den samme hele veien. Vekstmarkedene åpner unike investeringsmuligheter i de mest dynamiske markedene verden har å tilby. Som forvalter så betyr det at du må være villig til å tenke selvstendig og skille deg ut fra mengden og være en aktiv og engasjert eier av kvalitetsselskaper. Vi søker hele tiden bredt etter misforståtte kvalitetsselskaper, og før vi investerer spør vi oss alltid følgende. Hvilke kvaliteter er det markedet overser? Hva vil endre markedets oppfatning og føre til en reprising av aksjen? Hva er det virkelige avkastningspotensialet på 3-5 års sikt? Og hvor sikre er vi på at dette potensialet faktisk kan nås hensyntatt mulig nedside i aksjen? Idégenerering er selve drivkraften bak Skagen Contiki. Porteføljen vår er nøye utvalgt, hvor det bare er de beste investeringsideene som får plass. Det er viktig å understreke at vi ikke investerer i land eller spesifikke markeder, slik mange av konkurrentene gjør. Vi investerer kun der vi ser muligheter på oppsiden. Det betyr at du får en portefølje av selskaper som er unikt posisjonert for en betydelig reprising. Så hva bør du tenke på før du investerer i Skagen Contiki? For det første, vi er langsiktige og svært aktive investorer. Derfor reiser vi mye og besøker selskapene våre i land som Mongolia, Sør-Korea, Kongo, India og Brasil, for å nevne noen. Dette er en viktig del av vår aktive forvaltning. For det andre, skal du investere i Skagen Contiki, må du være langsiktig. Aksjekursene svinger mye mer enn de underliggende verdiene, og det gjør det mye vanskeligere å time markedet, når vi alltid fraråder kundene våre til å prøve på. For det tredje, det å håndtere risiko er avgjørende for å bygge en diversifisert portefølje. Vi unngår ikke risiko fullstendig, men vi tar kun risiko der vi får tilstrekkelig betalt for det.